Hallo, mitt navn Thomas Harstad. Nå vi her på Trysil og ser på NM i slopestyle. Det sinnssykt mye bra kjøring, og finalen rett rundt hjørnet nå. Så det blir utrolig spennende å se hvem som stikker av med seieren. Hallo, det Fredrik Øysbø, og jeg fra Stavanger. Vi her i Trysil nå. Vi har kjørt kvalifisering i går i slopestylen. Det var mye bra kjøring, og folk begynte å få til noen bra rønn. Så om litt skal vi kjøre semifinale, så det blir spennende. Det ser ut som løyper bra, og jeg tror det blir litt hekking i dag, så det blir gøy. Norges mester i slopestyle, Per Iver!